Velkommen. I dag så var det et liten, var en her som fikk litt panikk. Ja. Det var et oppstart av Imperial, og så var det heller gående med ladingen. Det 58 min av den hvite Imperialen, den mest av ladingen I dag. Og jeg gjorde noe det man bruker å gjøre, som jeg glemte av å gjøre på den gule Imperialen, vi ventet den, og det var jo mål om det kommer D+, altså den signalet som kan komme til dynamoen, ja. Som aktiverer effektet, så at den begynner å lade, man begynte å måle der, nei, nå. Annet enn vanlig batterispenning, og det var heller labert. Heller dårlig med ladingen. Ja, det var det. Så, men jeg fikk i hvert fall signal innpå, da, og det jeg skulle frem til, og, ja. Så det var ikke den som hadde øvd. Neida. Men da ble det noe litt, vi ble litt hokk-fokk, ja. For at det finvær, det helg, ladig, her må vi få fikse av. Ja, det Så da ble det å hive seg rundt, føre på delelagret, der både det nye og brukte og ødelagte deler. Selvfølgelig tar man jo vare på alt, som ja. Jeg har snakket om før, som man hiver aldri en for gasser, og samme gjelder jo en fordeler, en dynamo, altså man kan hente deler, og ja. Ja. Ja, vi har samlet opp litt sånt. Men vi glemte selvfølgelig av film, for at det ble jo et hakkfokk, som sagt. Så vi har jo fiksa noe da. Det ble jo en ut av to. Ja, det ble det. Mulig vi fikk det to også. Ja, hvis vi er heldige. Men det får vi se på. Men I alle fall da, så her har vi noe gammel da. Den gidder vi ikke å bruke uansett, for at... prøv å få med... Det en heller uheldig lyd. Ja, og så kan jeg si at jeg hverken lager eller børsta igjen I den dynamoen. Nei. Og vi tenkte vi skulle prøve å sette inn børsta. Nå har vi sett inn noen brukte gamle børsta som var bedre enn dem som sto I. Ja. Og, dem som sto I. Ja, dem som sto I der inn faktisk en identisk dynamo. Ja. Og jo da, den lade den, men med den lydene der. Så tror jeg vi dritter det, og så prøver vi den andre gissen. Han havner på hylla, og så blir kjøpt nye lager. Helt klart. Kjøpte nye lager, og så ny slepering, og ja. Ny børsta, og fiks ferdig. Ja, det bare en ordentlig vask da, og det jo I gang igjen. Så det hiver aldri sånt, og så kan vi fikse det. Ja, det gjør det. Nå jeg glad for at vi ikke heldig herring, for at herring var også en som hadde streka. Ja. Den har vi fått opp og gå igjen. Som sagt, vi fikk jo ikke filma den prosessen, og det beklager vi, men vi var litt gira. Ja, for dette var liksom sånn at, som jeg har sagt før, vi ikke vant til å vise frem på film hva vi holder på med. For vi tar det som det største selvfølge ja. Til oss selv. Men så vet vi jo det at det kan være noen ute der som kanskje lurer litt på, jaha, vi hører mye snakk om børsta og sleperinga, men det ingen som viser oss hva det Og det kan jo hende at vi kanskje får til å vise dere det sånn seska her nå. Ja, vi får nå vise noe sånn småtteri I hvert fall til å ha det. Ja, og det, men så ikke sant, I kampen sier jeg til å være det. Vi får noe ihop til dyna. Ja. Så, og vi får noe ihop en dynamo som lader, og, eller vi tror lader, men vi må jo sjekke den da. Ja. Og da har vi jo et bilbatteri her, som vi vet sånn seska dårlig, litt bedre enn dårlig alt. Ja, det sånn... Det en hertasbatteri. Det et ostbatteri. Ja. Og et multimeter og tre krokodillekabler, skulle jeg si. Da må jo dynamo nå gjøre inn, for det har den ikke her når den kjører på banken. Det har den jo I bilen, så du trenger ikke minus på den. Du trenger bare pluss, for den gjør det til motoren. Men den må vi jo gjøre her, og så har vi jo B-plussen her da. Ja, og B-plussen der. Signalet til feltet. Ja. Men det som skjer her nå, så som jeg ser, gjør den I kroppen på dynamoen. Ja. Og den kjører på minusen på batteriet. Og så har vi plussen på B-plussen direkte på batteriet. Og så har vi en liten pluss der. Ja, det D-plussen. Den har vi kleppet fast nå I multimeteret, for at vi skal jo se at det lader. Ja, og vi skal trekke opp nærmere når vi skal vise dere at det faktisk lader. Jeg skal gjøre det nå, men vi skal vise dere det. Jo, men I sted I hvert fall. Det gjorde det. Og, men, det var da vi fikk til det vi tenkte. Vi filmet ikke her, nei. Nei, og det var da vi begynte å tenke på hvor dumt det var at vi faktisk ikke filmet det. Ja. Og for å få fart på den dynamoen, så måtte vi jo komme med en sånn clever solution. Ja. Og vi tenkte mye rart, vi prøvde mye rart her, men vi holdt ikke på så lenge før vi kom fram til en metode som faktisk funket som ish. Poenget her for at tomgang på en bil ligger rundt 800-850 omdreninger. Ja, fra 600-900. Normal. Ja, og du har vet ikke helt hva utvekslingen blir på her inn.
Nei, så nå det jo utveksling mellom den der og dynamo, det jo en til en. Når vi kjører det sånn som nå, ja. Med maskin. Men litt sant, når du står I bilen, så har du et stort renhjul nede på svingningsdemperen, der nede på veva. Så har du et lite et oppå der, og det sender ganske stor fart på dynamoen når den går. Og... Men det kan jeg si best da, så skal jeg inn her og snurre og tonere runda I minuttet. Ja, det I minimum da. Ja, det vi langt ifra med gammel borstmaskinen her. Det gammel utslett I borstmaskinen her. Og... Det igjen, vi ikke vet noe. Nei, det går ikke an å si nå. Vi har fått den til å funke igjen, så... Ja, den også. Ja, den også. så da bruker vi opp en til sånne ting som her, ja. Men det faen så mye skryt her. Ja da. så det litt av faen her. Nei, ja, men vi får det som regel til. Men da skal vi ta dem med litt mer inn på showet her. Ja, man må nesten få se det her galskapen her. For da, det her jo en heimlaget slags testrigg da. Ja. For å, jeg må selvfølgelig justere på alt her nå da. Ja. Sånn, og så kommer jeg litt ned her, så ser displayet på den her fyrstaken der. Hvis det blir noe? Ja, faktisk, så jeg gjør det. Jeg prøver å gjøre alt jeg kan her nå, for at det kanskje skal bli greit å se. Da ser dere, ikke sant, dynamo der. Minusen I godset på dynamoen, på minusen på batteriet. Fra B+, altså den som kommer med ladestrømmen ut av dynamoen, og inn på plussen på batteriet. Så har vi en D+, her, som da må kobles til pluss. Så når dere setter på tenninga I bilen, deres, så kobler dere den her plussen ihop med batteriet I prinsipp. For at den skal begynne å lade, da. En annen fin ting å bestandig ha, da, det litt små og store alligatorklemmer. Altså med en sånn kjeft på, så kan du klemme fast etter forskjellige ting. Det litt praktisk. Skal vi slå opp her jævla lyset igjen, for det jo... Det forsvinner jo seg for selv. Vi kan jo måle batteriet en tur nå først. Ja, det kan vi gjøre. Da tar jeg opp D+. Sånn, der har vi da 12,58. Ja. Og det en rimelig steady 12,58 også, det står der. Ja. Da vet vi det. Og... Det vi gjorde her nå, hvis dere ser den kuppen her, ja. Der fant vi en radiatorslange som passet på, en liten en, som vi fikk klemt over... remhjulet her, som da igjen var trang nok til kjøkken på maskinen. Så det vi da gjør her, det nå klemmer han den fast til... Den jeg måler med, ja. Og da ser dere at det blir ikke noe annerledes her. Og, men når jeg har satt den her på her nå, bare for å prøve det med en test før du kjører, yes. Da ser vi der, da ble det 12,49, og så går det ned over, for nå D+'en tilkoblet, og feltet vil bruke strøm. Ja. Og der så dere gnisten som oppstår her nå. Det for at feltet vil trekke strøm I dynamoen. Ja, så den bruker strøm. Og nå må vi jo da sette fart på dynamoen før jeg setter på D+, for ja. At det blir jo motstand. Dynamoen blir tyngre å dra rundt når vi setter den I gang. For det jo en ting da, med, for å sjekke etter at det faktisk skjer noe her. Det jo hvis du snurrer lett på den. Så den snur, hvis du ser her nå da, skal vi se at jeg røpte den, så det ikke noe joling. Ja. Det kan jo se hvis ja. Den, nå ser de at det snurrer. Ja, og så kan du snurre på gang. Der, og så kan du stoppe den en gang. Den snurrer veldig lett nå, men hvis han kobler på den, så kan jeg prøve å snurre rundt. Så stopper den. Hvis du slipper noe igjen, så snurrer den lett. Og det jeg prøver at når vi gjør det her, så gjør vi om det viklingene inne her til et magnetisk felt. Ja. Så... Da blir det motstand på det. Ja. Så det det vi skal da, da teste, om det kontakt da. Mm. Ja. Ja. Den gjør stopp på noe I en evighet, så klart den skal bli dette nå. Ja, når vi holder på med videoreglene, da skal du se. Da. Det nettopp, jeg tenker. Så kjent, tenker jeg. Bettere meg selv. Skal vi prøve å kjøre på fart da? Kjører vi fart, og da kan dere følge med på det her meteret. Jeg skal se om dere faktisk ser det. Jeg tror dere gjør det nå. Og da... Skal jeg se etter? Ja, gjør det da. Ja, det gjør den. Ja, og da skal vi se om vi får mer enn 12,58 etter en stund. Ja, da begynner jeg å kjøre på fart her. Ja, og så vil dere finne at den går ned litt I hastighet. Da vi på 12,50-60. Da må vi gjøre en til stund, for det tar en stund å begynne å lade på. Der, nå begynner vi å nærme oss noe mer her. Igjen da, på grunn av at vi har så lav I fart her. Så tar det tid å lade, og I sted så kjører vi faktisk helt opp I 13 før vi ga oss. Jeg vet ikke om vi klarer det nå. Ja, vi opp I 70 nå. Ja, det går oppover, men det litt opp og ned da, for at det batteriet her det jo som sagt litt dårlig.
Men vi vet at det går opp til 13 år, at det utstår i hvert fall litt mer stabil strøm da, men det skal bli greie da, for at det flirer vel litt til slangen nå. Ja, den gjør det. Ja, for at til tønner det å arbeide for, for den dynamoen, ikke sant, så prøver å lade opp til batteriet, til mer flirer den radiatorslangen vår. Men vi fikk mer enn 12,58 som vi visste dere I sted. Jeg vet ikke hvor mye strøm det på batteriet nå, prøver jeg uten D+, for som det har tatt imot noen lading. Og det har de gjort her, det 12,62 faktisk nå. Ja. Ja, og I sted var det 12,58, så det har faktisk tatt litt lading. Selv det dett litt rann jo nå, men det helt vanlig. Men det da, vi, som sagt, vi får jo ikke samme resultat som når, når bilen står over. Nei. Så får vi ikke samme resultat her nå, for at maskinen her går... Veldig sakte I forhold. Ja, det høres veldig fort ut, for det, men det for at den, det noe drev inne der og greier. Ja. Så det går ganske så sakte den tuten på en maskinen der. Den gjør det. Men det, da får man lading da. Det vi tenkte skulle vise dere her nå da, det var det børstene. Som alle ihop går og snakker om. Ja. I hvert fall veldig mange. Veldig mange. Og da kan jeg se litt I telefonen her om de ser. Ja, hvis du kommer mer framfor her, sånn, ja. Her har du da børsten til minusen, altså... Og selve børsten, det jo den her svarte klumpen ut på her, det en kølstift. Ja. Den leder da strøm, og det ledning inni den fjæra som leder strømmen til det koblingspunktet her. Ja. Den lodda fast inn med her. Ja, litt opp. Der, ja. Der den lodda. Mhm. Så da går det I ledning ifra til den kølstiften, så det den som jordinga, altså minusen, mm-hmm. og så har du den andre børsen, han ser litt av hønsløs ut på, inn på fast, innfestninga. Ja, det da plussen. Den plussen, og den jo da likens, den jorda innpå, på ledningen, sånn, mm-hmm. og en kølstift I gjengen. Og når den der blir kort da, sånn, den blir kortere, så blir det ikke samme spennende mellom den der og sleperingen. For den her han står, skal vi se om jeg finner isolatoren, for at plussen, altså D-plussen, som den her inne. Ja. Her D-pluss. Det D-pluss. Den står I en isolator. Skal vi se, jo det den min. Da står den sånn inn I dynamoen. Så da står den med sånn... Hattig rundt, så den ikke får ta kortlutt mot godset I dynamoen. Ja. Og da står den og presser mot sleperingen inni dynamoen. Her nå så var tering her rett og slett for kort, ja. Og det for lite, her, her jo en til det, dem som var ganske grei, nå, ja. Nå vi på rota med flere ødelagt noen. og vi har fesket frem noen nye vi også da. Ja, vi fant merkelig nok så hadde vi noen nye også. Ja. Så da fikk jeg satt på en ny isolator, for her var jeg sprekk I, og så I tillegg så var en annen type da, som mer stødig for her veldig gammel. Ja, den det. Og vi får nye børster da, og den børsen cirka så lang ja. Når den ny. Ja. Så det ganske stor forskjell. Det tar veldig lang tid å slite en sånn, en, I alle fall hvis sleperingene I dynamoen fin. Ja, hvis de fin I tillegg til at man har et normalt strømforbruk, ikke har noe stort stereoanlegg eller flere hundre tusen metringer frem på bilen, ja. Som trekker masse watt, så klart da varer den der ganske lenge. Her da en sånn one-wire dynamo, kan du kalle det? Ja, det nesten det da. Nesten. Det jo en... Den har jo to her. Ja, den har to. Men her med intern laderegulator. Ja. Så det... De som enda mer moderne, det kobler du bare på 1+. Ja, og den gjør resten selv, for den har en egen ladespoling her, som gir strøm til feltet. Ja. Så når den snurrer, ja. Så aktiverer den seg. Ja. Så her nå da, så har du D-plussen, den har du her nede på. Jeg vet ikke om skjer det. Jo. Det skjer veldig godt. Og så har du minusen her, ja. Den som går I jord. Og da kan man merke til at det jo en T-kobling her, også, som gjør at du kan koble en ekstra jordingsledning derifra, og for eksempel da T-motor. Ja. Men det jo bare sånn ekstra... Man må ikke koble det hvis det her bolta til motoren normalt sett, så går jordinga gjennom... Det ikke alle børstene som har en sånn... Nei, det faktisk ikke det. Den vi sette inn, den hadde ikke det. Nei, den hadde ikke det. Så her den gamle dynamoen som vi sette inn og børsta, for vi ville jo se her om vi... Ja. Vi har fått børstene her nesten til å passe. De tar bort I veften her, så det litt sånn... Det litt sånn... Kortslutning.
der. Ja, det det. Plus at det bakre lagret her helt gåent. Ja, vi fant ut det bare, vi skal prøve litt igjen. Ja. Så vi fant ut at den her, den kan vi berge. Ja, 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 det jo bare nye lager. Og så, ja. Hvis du plukker sunt det her, vasker det, får det helt strøkent. Mm. Får på et nytt lag med klarlakk på spolene. Og nye, nye børster og nye lager med fett på og alt det der, så tror jeg vi har en fullgod dynamo, ja, så slepperinga også, selvfølgelig. Ja, vi må presse på nye slepperinga, ja. Men alt det går inn og får kjøpt nytt. Ja, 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 ja. Så det ikke problem. Så ikke kast hvis man har en sånn dynamo og vil absolutt hiven, så ta kontakt I kommentarfeltet under denne videoen, for eksempel. Absolutt. Så kan vi komme og hive en for dere. Ja. Til oss selv. Vi hiver inn I samlingen over. Ja. Vi liker jo å bruke dem som har et gammelt utseende hus, på, I alle fall på de bilene som ikke noe spesielt ombygd. Nettopp. Vi vil at det skal se korrekt ut. Nå det jo på, sånn som på din, så det jo egentlig med regulator. Ja, altså på min så det jo egentlig en likestrømsgenerator. Ja, vi har da... Vi har brukt luft I dag også. Jeg har satt på en sånn føler på den som registrerer når vi filmer, ja. Sånn at den starter litt med ting. Ja, og da det jeg skal frem til det at på den 58 Imperialen min så det da en likestrømsgenerator, da med sånn cirka tre ganger lenger ja. I kroppen enn der, og så litt mindre I omkrets. Sånn I omkrets. Ja, litt mer. Ja. Og der, ja. Og da, det som med en likestrømske, ja, det en millimeter av at det nok der, så. Og tar jeg kan få. Ja, jeg har unge, jeg også. Så av at det en millimeter nok. Men det som er, det at en likestrømsgenerator, han jo avhengig av å ha litt rønne turtall for å lade optimalt, altså min jo, den, altså bilen, Dynamoen på bilen, men den jo sånn, den originale vel, om det 35 ampere, han på maks den. Mm. Og men på tomgang så lader den jo nesten ikke en sånn generator som det der. Og nå det med, det mye til å putte inn I bilen nå med litt stereoanlegg og litt andre forbrukere. Ja, kanskje så har vi lyst til å faktisk ha start. Ja. Og da det sånn at en vekselstrømsgenerator da, som dere der faktisk med liker at det bru inn I, og en regulator, Det fungerer altså da mye, og den likerette brua som alle prater om, det egentlig bare en gjeng med dioder som loddet ihop, og det ikke noe vanskelig å lagge selv. Det kan jo lagge til hva som helst dynamo for en 40-50 kroner. Dioder kan jo få det å kjøpe ny. Ja, det gjør det også. Vi så jo det I dag. Det var 100 kroner på tre stykker. Ja, det tror jeg var sånn. Så det gikk oss bort eller så. Det alltid sånn gjør det å fikse. Ja. Så lenge ikke fort I bygd akslinga på... Jo, det klart, da må man jo ha nytt anker da. Og... Ja, da begynner vi litt alvor, men ja. Sånn småtteri som det her, det ikke noe problem. Nei, og det kan alle få til. Det kommer vi jo kjente å vise en video på det etterhvert. Ja, skal... ja, vi tar en indept på det en annen gang. Ja, vi gjør det. Vi vil da bare vise dere hva vi har holdt på med. Ja, og så det... skal jeg rette opp meg da, for når du kom informert meg om det, det vet jeg jo egentlig. Ja. At du egentlig har sånn dynamo. Jo. Men sånn som på chargeren min for eksempel. Ja, jo, helt klart. På chargeren til meg I kjøringen så har vi en squareback, som vi kaller dem til motar I sinne da. Ja, det kan vi nå vise frem. Vi har da vel en squareback. Vi har dem på lagret. Ja, vi har gjemt unna, det som Det har vi gjort, som vi bruker da. Men han, jeg har et firkantig hus her da, med diodebru I. Så han har en ekstern laderegulator. Ja. Og nå hadde jo dem som hadde bilen før I den, de hadde satt inn her ring. Ja, de hadde satt inn den ring der som var identisk med den andre ring vi hadde liggende her på lagret. Ja, så da fant vi ut at da gjør vi det igjen, så slipper vi å legge opp den laderegulator, ekstern laderegulator og sånne ting. Det, ja, for det går jo an. Jo, det ikke noe problem. Men det var jo om å gjøre å få dette her mannskiten, unnskyld språkbruket, til å fungere nå I helga. Ja. Så for jeg skal bestille meg en ny dynamo til vekkene. Mm. Ikke for at jeg må, men for at jeg har veldig lyst. Den var billig. Ja, den var faktisk billig. Det kostet ingenting, og det da en nyere produksjon av en som ser identisk ut med den der. Ja. Erfaring da, så nyere produksjonens greier, det varer ikke så lenge. Det heller dårlig greier, så derfor så hiver vi aldri det gamle sånne komponenter som forgasser, dynamo, starter og alt sånt går an å reparere. Og det veldig synd at ikke vi fikk lage en video sånn at vi reparerte starten på 392 min. Ja, men det vil vel ikke I siste gangen. Det kommer til å bli referert, for jeg startet da, det var på starttypen og blant annet var synd, men jeg tror det noe bilder, men... Ja, men vi får se hva vi får til. Ja.
Men da har vi i hvert fall fått vist dere litt om det, og jappet da mye om det. Vel, alt for mye, så da tar vi og drar dem ut igjen, så vi kanskje får... Trenger du ikke si så mye om det lenger, for at... Nei, vi jappet det, det vet vel alle. Ja. Nå vet vi vel egentlig flere enn det de vi egentlig trodde noen gang skulle få veste av det der at vi jappet. Jeg er glad at vi jappet det. Da har vi i hvert fall en dynamo her som vi vet at fungerer. Så ja. Når vi har fått sjekket dere her, så er det mye likere da, å sette inn i bilen. Ikke det tar 5 minutter å ta ut eller sette inn en dynamo. Ja, det går veldig fort på det her bilen vi holder på i oss. Ja, og din var det litt enklere på enn vi var på Svarsjø. Ja. Eller er det så mye din dag som dere har du... Fordeler og ikke sånn på en plass, så mye som liker vi inn. Ja, det er fordeler og bakdeler med alle biler. Ja. Men det ikke mange år i arbeid. Nei. Men det veldig kjekt å så sjekke dem før i. Ja. I tilfelle her er noe så måtte du kjøre deg her til en tur for å hit. Ja, jo, så må jo hit da, for at nå har vi gjort det sånn at hvis jeg har noen deler liggende jeg ikke har plass til, så kommer jeg hit med det, og vice versa, altså det og sånn. Og da er det litt greit da, vet du, for da vet man at vi har delig, og så vil vi hjelpe inn. Jeg veldig spent på å se hvordan det fungerer i bilen. Jeg tror nok det vil fungere godt. Hvis dere kjører noe med rommet, så funket det sikkert kjempesvært. Det har vært det bra. Det har vært det greit, men vi kommer til å se det i neste video. Vi kommer utfallet uansett, vil jeg tro. Tror ikke blir bra, men i utgangspunktet så skal det videre. Ja, altså vi ladet helt opp i 13 volt vi, i stedet, men nå jo det i times tid siden. Ja. Vi gikk inn og tok en liten pause og kom bare, ja vi må bare gå. Så i årets kjente stil så jo dere koblet på, så det brukte litt stil. Ja, det gjorde vi også, så ja, nå er vi i gang da, vet du det. Nå sier... Vi skulle bare. Vi skulle bare. Vi skulle bare. Det er et fadig uttrykk som gjerne kan føre til dyre... Ja. Ja. Og vel så det. Og... Nei, men da har vi fått vise dere litt med en dynamo, ja. Og hvordan vi hadde gjort det her. Jeg synes vi ikke fikk med hele, men sånn var det denne gangen. Vi skal ta opp med hele turen neste gang. Ja, for det er neste gang vi kommer, det. Ja, det er helt sikkert. Men da vil vi gjøre om dere her, lik, del og abonner. Ja, vi er veldig glad for å se den oppsvingen vi har hatt i det siste, for at, det har faktisk kommet en del abonnenter, og nå har vi jo fått oss noen klistermerker også. Klistermerker og visekort, og nå blir det arbeidsklæa med logo på. Ja, det blir tøft. Du har allerede trøkt deg opp igjen du nå. Ja. For å prøve ut det litt for oss her, og så at det funker på genser. Det var litt plastikk det der. Ja, det. Men det funker på en genser, og da er vi fornøyd. Vi får prøve vaskemaskinen da, en runde. Så ja. Så får vi se hvordan det blir. Hvor galt det går. Ja. Nei, men vi... Vi kommer jo tilbake med andre ting faktisk i løpet av helgen. Ja, det gjør vi, og da kommer vi med litt større ting. Vi vet vel noen av mye under B20-greieren, men noen ting er nødt til å komme av før i. Og det er bilene vi bruker til daglig. Ja, den fine Ford-trekkbilen som vi har filmet litt i gang, den fikk vi jo fiksa. Jipp. Den var jo i 14 dager. Gjorde den det, ja. Hele 14 dager. 14 dager. Ja. It's a third. Ja, it's a third, ja. Åja, oh, okay, ja, ja. Der kjenner jeg begynner å bli litt det, ja. Ja, nei, men altså, men... Nei, det er en kjempebil. Ja, det er en utrolig god bil. Jeg tror ikke at jeg gidder å bruke så mye tid å tenke på. Har man råd til å kjøpe seg en sånn Econoline 350 superduty for å få hent ting med, så... Mm. Ja, anbefales. Det er så lenge den fungerer. Den kommer da video da i løpet av helgen da. Ja, det blir vinkba i morgetidlig med den. Ja, det tror jeg. Så vi må ha trekkbil. Ja, nå er vi møtt på data igjen da. Ja, i kjengstid. Nei, så vi kan jo avslutte det her. Ja, helst. Ja, vi gjør det nå. Takk for at dere hele tatt er gidda. Ja. Ha det bra. Hei for meg.